Skal vi bare ta én, eller skal vi ta alle når vi først er her? Vi har ønsket å bruke den kompetansen som finnes i Norge, både på kapitalforvaltning og på utviklingsland, forståelsen av hvordan utviklingsland opererer, hvordan fattige mennesker faktisk har det, og hva som skal til for å hjelpe dem ut av fattigdom. Det er det som er poenget, det er det som er målet, og mister vi det av syne, da kan vi gå oss bort. Altså hvis vi gjør dette veldig komplisert, som Don Quixote hadde en tendens til å gjøre, veldig omstendelig, så roper vi bort pengene våre, og deres penger, på administrasjon. Og hvis vi ender med å gi bort pengene, at vi er på en måte for snille, vi krever egentlig ingenting, da er vi over i bistand, og det fungerer bra det også. Da blir det mer barmhjertighet av mor Teresa. Så det må være en liten snev av gekko i dette, for at midlene ikke skal bli borte. Men dette er en måte å bevare kapitalen, samtidig som vi kan nå kanskje 1 million mennesker. Og fortell meg, hvilken annen metode kan en privatperson i Norge nå 1 million mennesker i et utviklingsland? Men hvordan skal jeg få en sånn impact? Jeg tror ikke det finnes. Jeg har ikke funnet noen annen måte i hvert fall. Og jeg så dette som en gyllen måte å gjøre noe annet enn å bare skape avkastning i og ut fra Norge.